Hei, jeg heter Vemund Aabø. Jeg kommer opprinnelig fra Skånland utenfor Harstad, hvor jeg begynte med svartkrutt i 96. Men nå i år og de siste årene så har jeg skutt for Skedsmo Sivile skydeselskap som ligger i Lillestrøm. Skytt for det meste rifle og pistol, også litt muskett. Favorittøvelsen min er å kunne skyte patronrifle, svartkrutt. Da bruker jeg en Sharps, replikker fra 1872. Og så er det Vetterli, som også er en av mine øvelser som er best. Så i dag har det gått som passelig bra. Noen øvelser har gått bra, andre ikke. Skutt 93 på Küchenreuter og 98 på Remington Match. Det er det beste i dag. Jeg er godt fornøyd med det. Det som er litt morsomt med svartkuttskyting, det er jo at man går tilbake til historien der den begynte på mange måter, og man skyter på samme måte som man gjorde for mange herrens år siden. Så går man 200 år tilbake, så skjøt man kanskje på tilsvarende som man gjør i dag. Med litt andre våpen, og da var det jo også originale våpen. Jeg har også skutt en del pistol og rifle i skytteforbund, skutt en del i DFS, benkeskytteforbund har jeg prøvd litt, og synes vel egentlig at svartkutt er det som har mest sjel for min del, men det er hvertfall det som treffer meg midt i hjertet, og som kombinerer interessen for våpenhistorien og det å bruke disse våpnene som ble konstruert for noen hundre år siden. Så her får man med seg alt fra luntelås til flintlås, perkusjon og patron, og da har man grove deler av våpenhistorien. Ja, rekrutteringen er jo alltid utfordring for skytterorganisasjoner, og vi som driver med svartkutt, så er det kanskje enda mer utfordrende, fordi at det er ikke bare å putte en patron i børsen, du må lade litt selv. Svartkutt er jo på mange måter, så lenge man snakker om flint, perkusjon og lunte og den type ting, så er det jo kombinasjon av hjemmelading og skyting. Mens starter du som rekrutt for eksempel i det frivillige skyttevesen, så er det jo, da har du jo patroner som er ferdige med en gang, og det er mye lettere å få skutt flere skudd. Så på mange måter så er jo svartkutt litt sånn for viderekommende. Men når du først kommer inn i det og får rutinen på plass, og du lærer deg å sette pris på den egenarten, så er det lite annet som man egentlig har mer lyst til å holde på med.